fått besök I studio av Dag Brandt från 80-talsbandet Shatoo och Per Aksel Lundgren från Dig Music. Välkommen till dere. Tusen tack. Tusen tack så då. Dere I gang med att få renovert musiken, kan man väl nästan kalla det. Ja, det en god betegnelse, för det nettopp det som gjort. Jag vet ju allerede att du en väldigt ung herreman som ikke engang var født när disse platene egentligen kom ut I 87-88. Och nu så det då blivit remastera och äntligen placerat ut på iTunes och på Spotify och på alla disse nettstedene da, og det har jo vært etterlengta, men det må visse folk til da, for å finne ut av ting og få ting gjort, og det derfor han som sitter ved siden av meg her, sitter der. Ja, hvordan startet dette prosjektet med å, altså det begynner å bli ganske mange år siden da, hvordan startet, hva var det som satte I gang prosessen med å skulle... få de låtene opp igjen. Først så hadde du dinosaurene, og så ble de til olje. Du tenker kanskje litt lenger frem enn det. Hele prosessen starter jo faktisk med at jeg jobbet I Bård Platebar I Sarpsborg på 80-tallet, og husker når A True Story med Shatoo kom ut, og at jeg kjøpte den på CD, og syntes at dette her var veldig kult, og digget Duran Duran, og Soft Cell, og Eurythmics, og Depeche Mode, og den passet liksom veldig inn i samlinga, og har den CD-plata ennå. Og for ja, 5 år siden så startet Kai Lofthus som også fra Moss Dig Music for å være et selskap som skulle fokusere på å reutgi og digitaldistribuere norske artister primært da, digitalt på de plattformene som fantes, så han var jo egentlig veldig tidlig ute, sånn sett, for det jo først nå det her virkelig begynte å ta av så han vært en pioner der og hvis Etter hvert så ble jeg involvert I det prosjektet fordi at jeg også har gitt ut egne ting med band som Chinese Detectives og Kronos Titan og Poptygma Berserk og band som jeg har vært med I og så satt vi også da og tenkte hva det vi har lyst til å ha ut og drive med litt sånn norsk musikalsk arkeologi rett og slett hva fortjener en plass I det digitale arkivet for ettertida og da satt jeg og plundret I plattsamlingen min og så sitter jeg med True Story med Shatoo og så spiller jeg opp Danger Town og Overload for Kai og vi står til slutt og danser I stua mi hjemme med den på full måk liksom og så bare sånn der, nei, det her må vi få ut og det fantes ikke tilgjengelig noe sted vi søkte overalt, det lå noe på YouTube I en sånn der elendig kvalitet som noen hadde rippet Og så tenkte vi, hvor I granskøven begynner vi? Shatoo, som ga det ut I utgangspunktet, eksisterer jo ikke som plateselskap lenger. Vi visste egentlig ingenting, så jeg fant Dag på Facebook og sendte en melding og sa, hva skjer? Ja, så enkelt var det. Så, og da skal det jo nevnes at jeg har jo gjort en del forsøk de siste 5-10 årene med å finne tilbake til det forlaget som da satt på rettighetene til mine låter, for jeg eide jo det ikke selv engang. Og det var ikke så lett så jeg hadde egentlig gitt opp litt hele det prosjektet med å få det ut på disse nettstedene da. Men så kommer de på banen og bare I løpet av 2,5 måneder nå så har jo alt skjedd egentlig med at de har fått hentet det inn, funnet ut hvor disse låtene jeg har fått tilbake rettighetene og nå ligger platene ute da og det føles jo veldig, veldig hyggelig I forhold til de 90.000 menneskene som kjøpte disse platene på 80-tallet, så det jo liksom en liten, en fin gest å kunne by på det på nytt. For det snakk om da digitalisering av de gamle låtene og albumene, ja. Men det også snakk om en slags remastering og innspilling av ny single. Ja, det det jo, og det har jo bare da plutselig kommet opp som en... Som et forslag som jeg synes veldig forlokkende, fordi at jeg ennå komponerer popmusikk og har masse låter I skuffen. Så det var noe jeg ble med på med en gang det ble nevnt. Og da sendte jeg bare over noen demoer til Per Aksel her, som da ringte tilbake og hadde funnet her! En hit. Dette låta. Og det var veldig bra at det var akkurat den låta han hadde valgt, fordi jeg hadde litt den feelingen jeg også, og så det var full kraft der da. Og da blir det jo lett å jobbe videre, når man har liksom ikke bare sin egen tro på ting, men at andre også bekrefter det. Så da jobber man fort og effektivt, og den veien går jo nå, så det blir en single. Det gjør det. Og det med
med remastering som du sier, det jo det var det rett og slett å ta på seg oppvaskhanskene fordi at det, ting som ble produsert I 87-88 som låt fett den gangen, det låter ikke så fett I dag og på Dig Music så har vi også Carlos Perón han som var med I sveitsiske store bandet Yellow, som også driver med digitalmastering og remastering, og jeg sier til Dag, for Dag var egentlig litt utålmodig og ville ha det ut så fort som mulig og så sier jeg at det Skal vi ikke ta remasteret det først og sjekke priser og alt sånt nå. Og så får vi et veldig bra tilbud der på remastering og vi finner fram noen single B-sider og noen demolåter og sånn, så det blir litt bonusspor og sånt. Og så det har jo rett og slett resultert I at de to Shatoo-albumene A True Story og Life pluss Tranquility, soloalbumet til Dag, Så de har jo blitt to sånne deluxe-utgaver, remastera med bonusbor og hele pakke, så det er jo en gave til de gamle fansen, Dag. Ja, og det nettopp det der, og det sånn jeg først og fremst tenker på det. For mange vil nok høre på intervjuer som dette og tenke, ja, nå har 16-åringen blitt 41, og så han keen på å gjenoppta ting, og så kjører han på gamle ting. Men det er jo først og fremst veldig tilfredsstillende å vite at de som kjøpte kassetten, LP-en, CD-en den gangen, jeg skal forklare deg hva de tingene for noe etterpå, og at de på en måte nå kan, som har mistet de tingene, kan gå inn og så kan de laste ned disse låtene på nytt, og så kan man liksom sitte og mimre, for det sånn som vi over 40 gjør da. Vi hører på musikk og tenker tilbake på den tiden som, og det var kult og sånn, ikke sant? Så det er jo bare hyggelig, dette her. Og ikke en desperat 41-åring vil ha meg frabøtt.